Misjonens lokale nyheter. Vi begynner i bygdeposten vi, .no, som har en, det må vel kanskje være tidenes mest sammensatte overskrift, tror jeg. Oi. Det har vært tilløp til det før, men denne slår nok de fleste rekorder. Trekk ut TV-kontakten, nå skal det bli lyn og torden, mistenker hopp I LSD-rus, viser hvor farlig sånt kan ha gått rundt I Drammen I uvisshet, har trodd at det var på en trygg måte. Oi, ja. Det var å ta med absolutt alt. Det var det. Jeg regner med at vi har splittet opp disse sakene litt lenger inn I avisen, men som overskrift så dekker den de aller fleste behov I hvert fall. Det får vi håpe. Ja. Jeg har lyst til å ta med en sak fra Budstikka som kom den 19. August. Det Asker og Bærum, eller? Ja, det Bærum, ja. Med følgende spørsmål. Oi, dette Bærums eldste fartskilt? Og nå har jeg akkurat merket at forfatteren heter Vei. Oi, oi, oi. Jeg blir opptatt av det. På Bærums verk står det et fartsskilt som viser 50 km I timen. Dette langt fra nytt. Haslumamannen Endre Nesheim lurer på om det kan være Bærums eldste. Det ingen rød ring på skiltet som det på andre fartsskilt. Så jeg lurer på om dette et veldig gammelt skilt, eller om det har blitt falmet så mye at den røde ringen blitt borte, sier Nesheim. Han bor selv på Hasslund, men kjører ofte gamle Ringeriksvei I retning Bærums verk siden hans barn og barnebarn bor I Lommedalen. Hver gang han kjører forbi avkjøringen til Øvre Toppenhaug og nærmer seg skiltet I neste sving, lurer han på hvor gammelt det egentlig om det muligens kan være noen private som satt det opp siden det ikke helt etter regelverket. Rød kant. Fareskiltet et forbudsskilt og skal være runde med rød kant ytterst. Skiltet I gamle Ringeriksvei rundt, men helt blankt uten røring. Oi. Sånn som skiltet ser ut nå, ser det verneverdig ut. For noen kan det vel til og med være et samleobjekt. Nå som det går mot høst og mørkere tider, det vel på tide at noen skifter ut med et som vil lyse opp, spør Nesheim. Skal se på saken. De legger opp saken som om de hypp at det skal bli rappa. Ja, det altså... Det viser seg at dette nok bare et gammelt skilt som hengt der, og så kommer det fire sider som forklarer skilt. Ja, trafikkskilt, forbudsskilt, påbudsskilt, serviceskilt, og så videre. Da fikk herr Vei endelig brukt kunnskapen sin I hvert fall. Jeg liker også at denne mannen, hver gang han nærmer seg denne, så titter han tenker på, lurer på hvor gammelt dette skiltet. Men det godt at noen kan hjelpe. Ja. Det godt å vite. Vi skal til Spydeberg og Småliens avis, og her det en fyr som har meldt inn en sak til kommunen, og dette en fyr som åpenbart har litt for lite å drive med. Flaggstang til bry I Spydeberg. Vær så snill da, dette ikke noen sak, svarer kommunen. Og her skal jeg gi kommunen rett. Dette ikke noen sak. Jeg skal nå anonymisere vedkommende som har meldt inn saken, selv om han står frem med fullt navn og bilde, ja. Da han burde anonymisert seg selv, egentlig. Ja, det var feil. Men dette mennesket har, sammen med mange andre spydebegging, lurt på hva som grunnen til at flaggstangen ligget på bakken usikret I minst halvannen måned. Og det altså da bildet av en flaggstang, liten en sånn, som ligger på noe gress der ingen skal være. Det en liten sånn gressflekk på en parkeringsplass. Ja. Og, men han har engasjert seg voldsomt. Jeg tok bildet av den først 9. juli, og da fikk jeg beskjed I kommentarfeltet på Facebook at den hadde ligget der en stund allerede, sier Jan. Jeg kan gi han den navnet. Ja, ja. Flaggstangen ligger på sementet med sementblokka pekende rett ut mot fortauet, hvor unge og voksne både går og sykler uten å ha blitt sikret på noen måte. Og det en betongblokk, det ikke det, det en stein. Ja, okay. Det som en liten, det som en liten stein, en fotballstørrelse som ligger på bakken. Det kan jo skje en ulykke her. Om noen faller og slår seg på den, så kan det gå galt, påpeker han. Ja. Det mye man kan falle og slå seg på, altså. Ja. Da Småliens avis tar kontakt med Indre Østfold kommune, responsen avfeiende. Herregud, da vær så snill, dette ikke noen sak. Jeg kjenner ikke til dette I det hele tatt. Men flaggstangen skal opp, sier Elisabeth Strengen I avdelingen for friluft og bymiljø I Indre Østfold kommune. Men burde den ikke være sikret på en eller annen måte? Noen kan jo skade seg på sementblokka.
Det fantastisk at du skal dekke til absolutt alt man kan slå hodet hvis man detter. Ja, jo. Du får snakke med Stig Troøyen her da, som fra Spydeberg, sier strengene gir telefonen til Troøyen. Det ingen barn som kan skade seg på han, sier Troøyen, som gjentar at flaggstangen skal opp. Få timer senere onsdag kveld har det kommet en rød bok over den utstikkende semenplokka. Ja, det noe som har giddet å sikre. Ja, det noen av at det mange som, det mye gidding her. Mye gidding. Mm. Det er vel også det vi skal til i Bergenstidene. Bil med åpen takboks skapte trøbbel. Mm. Politiet har fått melding om en svart bil med åpen takboks på E39 ved Horvik-tunnelen i Åsane. Mm. Et liggeunderlag ligger igjen på Nordhordalandsbroa. En sovepose skal også være på vei å ramle ut. Vestpolitidistrikt har følgende oppfordring. Er du i området, stans og sjekk takboksen din. Politiet opplyser ved 13.55-tiden at de har stoppet rett bil. Bilføreren har lukket og sikret lokket på takboksen, og setter nå kurs for broen for å hente liggeunderlaget. Soveposen var heldigvis fortsatt i boksen, så ferien reddet. Ja, tenk på det, 3 uker ferie hadde gått fløyten hvis den soveposen hadde forsvunnet. Akkurat sovepose, vi drar hjem. Ja. Vi drar hjem. Da kan vi ha det så godt. Ha det. Ja. Greit, det var vel de lokale nyhetene. Misjonen.